Jeg begynte å studere på UiA fordi jeg hadde hørt at de hadde en studie i elektronisk musikk og var veldig interessert i musikkproduksjon og ønsket å bli flinkere til å produsere mine egne låter. Sånn musikalsk åpenhet opplever jeg, og det synes jeg er veldig deilig. At alle kan på en måte holde på med forskjellige ting, men av og til møtes om noen sjangre eller noen ting, men så kan du fortsatt bare gjøre din greie da. Altså, når jeg er ferdig her på UiA, så er det veldig mange ting jeg kommer til å ta med meg videre. Både tekniske ting jeg har lært om å jobbe i studio og produksjonsmessig. Jeg føler at jeg har blitt utfordret ved å gå her, ja.